Jeg tenker det er litt sånn sterke saker igjen. Det er ikke første gangen. Og dette er egentlig en fortsettelse på fornorskingspolitikken som Ingjerd Hansen hadde forrige semester. Ingjerd har vi her i dag, heldigvis. Veldig hyggelig. Og så har vi Lilland Støen fra Taterforeningen. Ja, Taternes Landsforening. Taternes Landsforening heter det. Og Holger. Som er, du er av taterslekt. Du er litt taterslekt. Litt taterslekt. Litt taterslekt. Ja. Men det store, store engasjementet, det har du egentlig fått på grunn av Holger. På grunn av Holger, og på grunn av barna mine. Ja. Som har en far som er helt taterslekt. Så der kom engasjementet veldig inn, når jeg fikk barn. Så vi får et blikk som er både på en måte innenfra og utenfra samtidig. Ja, og det kan jeg jo si kjapt litt om, for det har vært veldig... For meg så blir de dårlige holdningene som fremdeles eksisterer veldig tydelige. For jeg kan presentere meg som sekretær for Taternes Landsforening, og da kan jeg møte en sånn vegg som bare vokser, og jeg blir liksom usynlig og uhørlig, og det jeg sier betyr ingenting. Eller så kan jeg presentere meg som Lilland Støen, egentlig fra Drammen. Jeg har jo aldri møtt dårlige holdninger før jeg kom inn i det her, så det blir veldig synlig for meg. Ja, fordi du har en fot innenfor og en fot utenfor. Sånn er det. Men vi gleder oss veldig. Jeg ser det er stort oppmøte her i dag, og det vet jeg på forhånd at det er veldig mange som har gledet seg til du skulle komme. Så det er hyggelig. Tusen takk. Jo, takk. Altså, jeg heter Lilland Støen, og jeg er sekretær for Taternes Landsforening. Så jobber vi også på Glåmdalsmuseet i Elverum, som har et nasjonalt ansvar for formidling av taternes kultur og historie. Og så har jeg også en rekke andre verv, men det store engasjementet ligger faktisk hos Taternes Landsforening. Og så trives jeg ikke så veldig med å stå foran her, jeg må bare si det. Derfor må jeg ha en sånn huskeliste. Ofte så får jeg litt jernteppe når jeg skal stå sånn. Men jeg skal snakke litt om taterne, hvem de er, og litt om Norges politikk overfor dem. For det er faktisk det jeg brenner mest for. En litt aktivist. Og mener at Norge må faktisk... Det holder ikke med å si unnskyld. Det må komme noen handlinger i tillegg. Det har de vært dårlige på så langt. Skal vi se. Hvis den vil flytte seg og sånn der. Kunnskapen om nasjonale minoriteter i Norge, den eksisterer ikke egentlig, pleier jeg å si. Fordi de aller fleste kan ikke fortelle meg hvem de nasjonale minoritetene i Norge er. Det er fem. Vi har fem nasjonale minoriteter. Det er altså i tillegg til romanifolket taterne, så er det norske ro, som tidligere kalte for sigøynere. Så er det kvener, skogfinner og jøder. Det er ikke samer som veldig mange velger å tro. De er urfolk i Norge. Men jeg skal så snakke om romanifolket taterne. Noen ønsker ikke å bruke tater, fordi de mener at det har noe negativt ved seg. Det har blitt brukt som et skjellsord, så noen velger å bruke romanifolket. Derfor har vi en sånn skråstrekbetegnelse. Det er det som er den offisielle betegnelsen i Norge. Romanifolket, skråstrekk, taterne. Men jeg jobber jo for Taternes Landsforening, og vi sier ganske konsekvent tater. For vi mener at man skal være stolt av. Det hjelper ikke å bytte navn. Og hvis jeg bruker romanifolket, så vet ingen hvem jeg snakker om. Da må jeg alltid forklare at det er taterne jeg snakker om. Så lenge du bruker tater, så vet. Da blir det aldri noen forviklinger. Romanifolket, da blir vi ofte forvekslet med romfolk og folk fra Romania og så videre. Så da har jeg snakket litt om det. Norge ratifiserte Europarådets rammekonvensjon om beskyttelse av nasjonale minoriteter i 1999. Og det er fordi de har bodd i Norge lenge. Det har vært lang tilhørighet til landet. Og de har også vært med på å forme landet, uten at det har vært veldig synliggjort. De har vært utsatt for... Altså jeg kan si litt om det. Sigøynerne har vært utsatt for ekskluderingspolitikk. Taterne har vært utsatt for assimileringspolitikk. Det er to forskjellige ting.
taterne kom til Norge på 1500-tallet. Det er veldig lenge siden. Det er over 500 år siden. Og som dere kan lese her, så et fremmedartet vandringsfolk kom til Europa på 1400-tallet og til Norge på 1500-tallet. Og språkforskerne har fulgt språket tilbake og endt opp i India. Så de mener at opprinnelsen er i India. Det har vi jo fått bekreftet senere. Men via språkforskere så sier de at opprinnelsen var i India. Og på veien, på reisen fra India til de kom til Norge, så var de plukket opp en del ord i forskjellige land. På Glåmdalsmuseet har vi en avdeling som heter Lacho Drom. Det betyr en god vei, og Drom det er et gresk ord. Så det er liksom plukket opp og lagt til noen, noen ord på veien som de reiste. Men til stor del så er språket sanskrit. 60% av språket er sanskrit. Jeg lurer på om jeg skal klare å gå tilbake. Nei, det står ikke med. Jeg trodde jeg hadde vært noe om det, men det hadde jeg ikke. Men det er også mye felles. Mennesker som kommer fra India i dag har ganske mye felles ord med tatere som har bodd i Norge siden 1500-tallet, så det er litt gøy. Taternes kultur og levesett, egentlig så tenkte jeg at jeg skulle sagt litt mer om en opprøver det. Hvert år 29. september så har vi en markering. Vi hadde nylig en markering på Glåmdalsmuseet i Elverum for å markere taternes lange tilhørighet til Norden. For 29. september i 1512 så står det i noe som heter Stockholm stads tenkebok om de tatere som kom her til landet. Så det er første gang vi har dokumentert med årstall og dato i et skriftlig dokument om folkegruppa, så derfor markerer vi den dagen. Fordi de tross alt har en lang tilhørighet til landet. Og de fleste andre grupper i Norge har sine markeringsdager, så det er viktig at også taterne får ha sin dag. Taternes landsforening har markert den dagen i mange år, så det er veldig hyggelig at Glåmdalsmuseet valgte å gjøre det også i år, siden de har det nasjonale ansvaret for formidling av taternes kultur og historie. Men her, jeg skal si litt om romanispråket igjen, for det er ganske viktig. På romani så heter Gud, det heter Devil. Ja. Så når romanifolket, eller taterne, ba til, altså Baro Devil, store Gud betyr det. Så trodde jo gjerne bygdefolk at de ba til noe helt annet. Og derav så fikk det var mange som trodde at de tilba til jævlen da. Og det ga jo grunnlag for at folkegruppa fikk rykter som trollmenn og hekser og det som verre var. Så det er en liten forklaring hvis noen har hørt om de gamle mytene, så er det en av grunnene til det. Men det som først og fremst kjennetegner folkegruppa da, det er levesettet deres, kulturen. Reisende livsform, nomadisk livsform. Og det var viktig for den økonomiske tilpasningen, altså de reiste rundt for å handle, for å tjene til livets opphold. Handlet med småvarer, noen var hesteskjærere, altså de kastrerte hester. Det var ikke så mange bønder som gjorde det, og det var ikke så ofte man hadde behov for det heller, men det var et yrke som mange tatere hadde. De var også, de smidde også hesteskoer, de var egentlig flinke med de fleste dyr. Og så reiste de både ved kysten og i innlandet. Ved kysten så reiste de i båt, jeg vet ikke om dere har hørt om båtfant. Ofte ble det kalt for det på Sørlandet. Det ble også kalt for splint. Båtfanten, det finnes jo ikke lenger i dag noen som reiser på den måten med båt. Fanteskøytene ble brent eller senka, og de ble tvinget på land. Men når jeg snakker om båtfant og ordet fant, så vil jeg altså si at fant, Eilert Sundt brukte veldig mye uttrykket fant. Han lagde jo noe som heter Fantefortegnelsen, som jeg anbefaler dere å kanskje lese. Det står masse negative tegnelser om folkegruppa der. Men fant, myndighetene brukte også omstreifere og fantefølger.
og fant har blitt en sånn innarbeidet del i det norske språk. Så uten at folk tenker om det, så snakker de gjerne om juks og fanteri. Fyll og fanteri, fantestreker. Og du tenker ikke på at du da snakker negativt om en av Norges nasjonale minoriteter, så innarbeidet har de dårlige holdningene blitt, så det blitt en del av det norske språk. Så vi pleier ofte å henvende oss til media når de bruker sånt. Når det står på VG første sida nyttårshelgen at det har vært mye fyll og fanteri, så pleier vi å sende en liten sånn henvendelse og si at det her er faktisk ikke greit. Og da må vi ofte forklare hvorfor. Men tilbake til reisingen. Altså, de reiste jo for å finne nye markeder for salg av sine varer og håndverkstjenester. Og på vinter, altså, de slo seg ofte ned da, for kortere perioder i bygder hvor de visste at det ble godt mottatt. Og de fleste som reiste hadde faste reiseruter. Så de reiste det gjennom de samme bygdene år etter år. Og ofte så får jeg høre at taterne de stjal og gjorde mye andre verre ting. Men du måtte oppføre deg ordentlig hvis du skulle komme tilbake til den samme bygda år etter år. Det er en historie i Nittedal, i historiebøkene Nittedal, så står det om et følge som pleide å reise gjennom Nittedal. Hvert eneste år så kom det samme følge gjennom Nittedal. Og hadde tilhold der og tilbud håndverkstjenester, og det var aldri noe negativt, ingen negativ historie rundt det. Men så var det et år hvor det hadde vært et dødsfall, så de hadde ikke tid til å stoppe, for de skulle i en begravelse, så de reiste bare rett gjennom bygda. Da forsvant det en del ting i bygda. Og han som skriver historien, han sier at da var det nok noen i bygda som benytta seg av sjansen til å legge skylda på taterne som reiste gjennom bygda. Så han forsto, og det var vel ofte sånn, tror jeg, skal ikke si at det ikke fantes folk som gjorde ting de ikke burde, men altså skulle du komme tilbake, og med de holdningene som fantes ofte, og myndighetene som var etter deg, så måtte du oppføre det ordentlig. Og på vinterstid så hadde jo mange altså en fast vintersplass, et fast bosted, et sted hvor de fikk leie og bo gjennom vinterhalvåret. Eller så fikk de ofte opphold på låven på en gård, eller i uthus og i naust. Eller i gamle køyer og postestasjoner. Det var ikke så mange som hadde egne boliger. Men ofte så tok jo bygdefolket veldig godt imot taterne. Det er mange hyggelige historier. Vi får høre det rett som det er. Jeg husker når taterne kom til bygda, det var så hyggelig, og de hadde med seg varer vi hadde behov for. Og i vår bygd så ventet vi alltid til taterne kom hvis vi skulle ha utført noe håndverk, for de var de beste håndverkerne. Sånne historier får vi veldig mange, og det er hyggelig. Men det var jo prest og lensmann og stodderfogden som var frykta. Det var ikke bygdefolket. Altså presten og lensmann tok barna dine. Og så var det også ansatt stodderfogder eller bygdevektere som hadde som sin eneste oppgave å jage tateren, elefanten, ut av bygda. Og han hadde også lov til å drepe deg. Og i beste fall så jaga de det over grensa til neste bygd, og der var det en ny stodderfogd. Så det var ikke så greit. Fordi stodderfogdene de skulle altså forpasse alle reisende som ikke hadde fast bopel, ut fra sitt distrikt og over til nabodistriktet. Hvor de da ble behandlet på samme måte, for det var jo, de aller fleste hadde jo ikke en fast bopel. Så stodderfogdene var jo et av de mest synlige uttrykket for storsamfunnets undertrykkelse av folk som var liksom utenfor samfunnets normer. Som dere kan se her, så var taterne viktig for veldig mange nordmenn. De var dyktige håndverkere, som jeg har nevnt. Og de drev med knivmaking og blikkenslagerarbeid, og det var jo faktisk de som innførte til Norge takrenner i blikk. Tidligere i gamle dager så var jo alltid tre. Bøttene var av tre, altså alt var av tre. Og jeg vet ikke, den kake, den springforma, den kjenner alle til. Det er faktisk taterhåndverk, og det er det jo ikke så mange som vet om. Så det var ofte veldig ønskelig, altså de ventet til de skulle komme til bygda, og de fikk handle. De drev også med klokker, er jo veldig kjent. Taterne hadde handlet og reparerte klokker, de var jo urmakere.
Det er faktisk noen som holder på med det enda. Det er veldig mange som samler på klokker, og noen kan reparere klokker enda. Så det er faktisk viktig å ivareta. Og så var det, jeg har nevnt dyrehold, de var kjent for det. Og det er ofte med hestehandel, det har jeg ikke snakket om, men hestehandel var jo en stor ting. Det er det vel egentlig ingen som holder på med. Vi hadde en som holdt på med det nylig, men han har blitt gammel. Så var de også kjent for sang- og musikktradisjoner. Og flere av Norges kjente spillemenn, de var faktisk tatere. Som, jeg vet ikke, alle har hørt om Per Spelman, som hadde en eneste ku, Petter Strømsing. Han var tater, og han hadde faktisk reist en sånn statue over. Og mange av de mest kjente slottene i Norge er faktisk taterverk. Og vi har et prosjekt med noe som heter Hilmar-stiftinga. Og i år, under Hilmar-festivalen, altså det har aldri vært synliggjort noen gang at Hilmar Alexandersen, som er opphavet til Hilmar-festivalen, at han var tater. Men det har blitt en endring på nå, så vi skal litt på Hilmar-festivalen oppe på Steinkjær. Holger skal være med dere foredrag, så ting skjer, og vi har et prosjekt for å synliggjøre taternes påvirkning av norsk folkemusikk, og den er veldig stor. Så nå har jeg snakket om litt av det hyggelige og litt av det fine, men nå skal jeg over til noe annet. Det her har jeg snakket med, jeg glemte å bytte bilde. Det er litt sånn typisk. Det er jo måten man levde på. Altså, kvinner solgte jo varer. Og det var ofte varer som mannen hadde produsert. Eller de selv da. Mange hekla, for eksempel blonder, som var veldig populært rundt til salg. Og guttene hjalp jo faren sin. Ble lært opp i hans håndverk. Det er jeg også litt engasjert i, altså betydningen av et arvet håndverk, det må vel også ha en verdi. Ikke bare håndverk som du har lært i en institusjon. Veldig mange i dag av tatermenn jobber som blikkenslagere i eget firma. Fordi de har arvet kunnskapen sin av far, onkel eller bestefar. Ofte er det de beste håndverkerne som finnes, men kan jo ikke søke jobb i et blikkenslag i firma, fordi du har ikke papirene som viser at du faktisk kan virke. Så jeg er litt opptatt av det. At det må bli en mulighet for å kunne ta vare på det også, et arvet håndverk. Det finnes mange av dem i Norge. Det er ingen som betviler at en bondekone oppe i Otta er den beste til å bake flattbrød. Hun trenger ikke noen bevis for det. Så jeg tenker at det er noe som burde gjøres noe. Jeg glemmer bare å bytte bilder. Det er bare for å vise litt av håndverket. Her ser dere jo smykkene som er laget av tatere. Den øringen som er lengst til venstre her, det er typisk for tatere. Det er ingen andre som har brukt sånne øringer. Vi kaller dem for S-øringer. Og sølger og store beltespenner og sånt, det var jo typisk. Pynt var viktig. Og nå skal jeg liksom til det som jeg egentlig brenner for, og synliggjøre den politikken som har vært ført. Og myndighetenes forhold til romanifolketaterne, det er jo historien om nesten 500 år med undertrykkelse, diskriminering, rasisme og stigmatisering. 500 år, det er lenge. Det snakkes jo veldig mye om rasisme og diskriminering, men den historien er helt usynliggjort. Og det begynte med reformasjonen, da taterne ble bedt om å forlate landet. Og noen år etter så ble taterne lyst fredløse, og hvem som helst kunne da drepe tater uten å bli straffet. Så ting forandret seg jo ganske fort fra de kom til Sverige i 1512, når de ble mottatt som omtalt, som grev Antonius med sin grevinne, og de fikk jo penger og herberg, så tok det jo ikke veldig mange år før reformasjonen kom, og ting ble veldig annerledes. Og kirkens fordømmelse av folkegruppa frarøva taterne grunnleggende borgerrettigheter og satt dem på utsida av samfunnet. Og politikken overfor taterne fra siste halvdel av 1800-tallet og fram til for noen få tiår siden omfatter blant annet tvangssterilisering, tvangsplassering av barn i fosterhjem,
kriminalisering av taternes levemåte. Og denne politikken den fortsatte på 1900-tallet og hadde som et helt klart mål at taterne skulle tilpasse seg storsamfunnet og gi opp sin reisende livsform, kulturen sin og språket sitt. Og det har vært med på å undergrave taternes kultur, og det har ført til at det er veldig mange den dag i dag som ikke vil stå fram, de vil ikke være synlige som tatere. Veldig stolt av bakgrunnen og kulturen sin, men vil helst ikke at andre skal vite om det. Altså det var i 1536 så ble taterne lyst fredløse i riket, og enhver kunne da som nevnt drepe dem. Og alle som ga husly eller mat til tatere, ble straffet med tap av alt de eide og hadde, altså gods, eiendom og alle eiendeler, alt. Og det var innledningen til den mest brutale menneskeforfølgelsen som har faktisk funnet sted i Norge og i Danmark. I 1589 så kom det et nytt kongebrev med bud om å fange alle tatere og drepe dem uten nåde. Altså anbefalingene ble ikke fulgt veldig strengt, jeg skal ikke påstå det, men det kom brev fra kongen som sa det. Og kirkens holdning den kommer veldig til syne i en skrivelse fra biskopen på Fyn i 1578. Så skriver han: «Når her kommer tatere til landet, som her pleier at komme stundom, da skal ingen prestemann vie sådanne sammen i ekteskap, og heller ikke gi dem sakramentet, men la dem dø som det var tyrker.» Ikke veldig hyggelig. Og så skulle de begraves utenfor kirkegården som hedninger. Altså de fikk ikke engang lov til å bli begravet inne på kirkegården. Og langt inn på 1900-tallet så ble faktisk taterne nekta dåpen. For kirka mente at de levde et moralsk klandreverdig liv. Men dåpen var jo spesielt viktig fordi den ga grunnlaget for statsborgerlige rettigheter. Og uten dåpsattest så fikk du jo ikke pass, og du kunne ikke reise rundt på lovlig vis. Og barna kunne også fengsles fordi de ikke var konfirmert. Det var jo forbudt å ikke være konfirmert, og på den måten så fikk faktisk kirkens fordømmelse av taterne større virkning enn de kongelige utvisningsordningene som jeg har nevnt. For det å bli nektet kirkens velsignelse fikk veldig mye å si for hvordan folk flest så på taterne. De som ikke fikk nyte Guds velsignelse ble også avskåret fra medmenneskets medlidenhet og sympati. Skal si litt om fantejakt. Det høres jo helt utrolig ut. Men mellom 1640 og 1750 så ble det også arrangert fantejakt. I organiserte former så skjøt og drepte man hundrevis av tatere, og de skulle for enhver pris utryddes fra landet. Og prosten på Toten, han skrev etter en sånn vellykka fantejakt i 1711, så skrev han: «De ble drevet ut av sine huler som de var rever.» Men fantejakt det forekom også senere, og den siste fantejakta den var i 1907 i Flå i Gauldal. Og den oppstod etter en jente som het Gudrun, som hadde forsvunnet fra Ruseløkka-basaren i Oslo. Og en gutt som ble kalt for Fløttumgutten, han var for øvrig 14 år, som var landskjent for sine synske evner. Han uttaler til mediene at jenta er tatt av en mann med mørk bart. Og ganske snart så setter politiet en storstilt aksjon i gang, hvor de særlig leter etter tatere, en mørk mann med bart. Og så hevder denne Fløttumgutten at Gudrun har blitt tatt med i båt, og videre til Flå, og der hun befinner seg i en hule. Og 400 personer, og veldig mange var bevæpnet, satt kurs med motbygda, og kommer til en bjørnehule. Og der mener den 14-åringen av denne gutten, Fløttumgutten, at taterne gjemmer denne Gudrun, denne jenta. Og han påstår også at det er forrædere blant den mobben, for det er noen tatere som er med og leter etter Gudrun, for de vil jo gjerne bevise at det ikke er dem som har tatt jenta, men da blir de tatt i fange og dømt i en sånn privat rett. Og til slutt så blir hula sprengt med dynamitt, så hadde Gudrun eller taterfølge befinnet seg inne i hula, så sier det seg selv, hvordan det hadde gått. Men flere måneder senere så blir altså like denne Gudrun finne i en
kloakanlegg under Victoria Terrasse i Oslo. Og hun har falt ned der mens hun var ute og lette og kom seg ikke opp igjen. Og i 1921, i Herredstinget i Sør-Odal, så fremmer faktisk bygdevetteren Ole Iler et forslag om å skyte taterne igjen. Vi snakker altså 1921. Og han representerte Arbeiderpartiet, og han fikk støtte av de andre Arbeiderparti-representantene. Det er litt usikkert om forslaget kom til votering, men det er kilder som hevder at forslag om skuddpremie på tatere falt med 8 mot 23 stemmer. Så, men det var et forslag. Fra 1897 så overlot staten arbeidet med å fornorske taterne til en privat forening som er mest kjent som Norsk Misjon blant hjemløse. Vi kaller den for Misjonen. Og Misjonen drev barnehjem, skoler og arbeidskolonier for tatere med ett formål, og det var å utslette taterkultur. Og ordningen ble ikke opphevet før i 1986. Men først i 1989 så ble bevilgningene over statsbudsjettet til Misjonen stoppet. 1989, det er ikke veldig lenge siden. I 1893 så stiftet presten Jakob Valnum foreningen til motarbeidelse av omstreifervesenet. Og senere så ble den altså omdøpt til Norsk Misjon blant hjemløse med økonomisk støtte fra Stortinget. Og i 1908 så grunnla denne Valnum Svanviken arbeidskoloni og en rekke andre arbeid som var igjen i Misjonens navn. Og på bakgrunn av debatten om arvelære så ble det i 1927 nedsatt en omstreiferkomitee som skulle utarbeide nye tiltak overfor de reisende. Og denne komiteens innstilling den kom i 1932, og den foreslo blant annet å innskjerpe vergerådenes plikt til å ta hånd om barn, og gi økt økonomisk støtte til kommuner som bosetter reisende, og internere håpløse på Svanviken arbeidskoloni på Nordmøre eller andre tilsvarende steder, samt å sterilisere lavtstående individer. Og så ble det referert til intelligenstester som var gjennomført ved disse barnehjemmene hos Norsk. Den ble gjennomført av Norsk Misjon blant hjemløse. Og den undersøkelsen viste at taterbarna hadde en gjennomsnittlig IQ på 78. Og så skriver de hvilket tilsvarer intelligensen hos negre, indianere og meksikanere. Så da vet dere det. Og komiteen han anbefalte derfor at det snarest mulig ble vedtatt en lov som ga adgang til å gjøre lavtstående og mindreverdige individer ufruktbare. Og det var vel ingen som sa det mer nådeløst enn Knut Myhre, som var bestyrer for Svanviken arbeidskoloni. Han hadde et intervju med Norsk Ukeblad i 1963, og det er heller ikke lenge siden. Da sa han, det vi gjør, det er bevisst å utrydde et folks egenart, deres språk og deres livsform. Det er en radikal fremgangsmåte, sa han. Jeg har sett intervjuet, og han er så blid for det. Ja, og vi må jo riktig nok spørre oss, har vi rett til det? Og Norsk Misjon blant hjemløse er heldigvis ikke i tvil om svaret. Vi har rett, sier Knut Myhre, 1963. Og Norsk Misjon blant hjemløse, den endra i 1987 navnet til Kirkens sosialtjeneste. Og grunnen for navneendringen var at Vibeke Løkkeberg kom med en film i 1973 som het Tatere. Og der satte han fokus på misjonens behandling av taterne. Og Misjonen var en medlemsorganisasjon. Og denne filmen gjorde at medlemmene forsto hva Norsk Misjon blant hjemløse faktisk holdt på med. De hadde blitt forespeilet at det var noe bra, altså at de tok jo vare på de stakkars menneskene som hadde behov for det Misjonen gjorde. Men Vibeke Løkkeberg synliggjorde hva som faktisk hendte der. Og en organisasjon kan ikke overleve uten medlemmer. Og da besluttet de, med veldig god hjelp fra Sosialdepartementet, altså det var egentlig de som foretok alle handlingene, da gjorde de om driftsformen til en stiftelse som ikke trenger medlemmer, men det var det samme styret, de samme ansatte, de samme eiendelene. Så det var akkurat det samme, og en stund etterpå så endret de navn til Kirkens sosialtjeneste, fordi de ville vise til en sterkere tilknytning til kirken. Og det er også det samme. Og i 2017 så endret de navnet igjen til Krux.
Fordi da hadde det blitt lansert en norsk offentlig utredning i 2015, som het Assimilering og motstand. Altså det var statens granskning av overgrepene mot taterne. Og da ble det veldig synlig at Kirkens sosialtjeneste faktisk var Norsk Misjon blant hjemløse. Så i 2017 så endret de navn igjen til Krux. Selvfølgelig med en annen begrunnelse, men... altså, misjonen, eller Kirkens sosialtjeneste, eller Krux, eller hva det nå vil kalle det. Via den NOU-en, den norske offentlige utredningen, statens granskning av sine egne overgrep, så ble det sagt at Kirkens sosialtjeneste hadde et moralsk ansvar for misjonens handlinger. Ikke altså et moralsk ansvar for sine egne handlinger, men ja. Men jeg mener jo også at de har det juridiske ansvaret. Krux er ikke villig til å ta noe som helst ansvar. Jeg skal snakke litt om de lovene som ble opprettet for å utrede denne kulturen, eller folkegruppa. Vergerådsloven kom i 1896. Og med hjemmel i denne loven så kunne de ta barna fra foreldrene. De var vel gjeldende fra 1900. Før så tok de barna uten hjemmel i noen lov. Så de opprettet loven for å kunne ta taternes barn med loven i hånd. Og denne loven, det var jo Norsk Misjon blant hjemløses viktigste verktøy i kampen for å fjerne taterbarnas kultur og integrere dem i det norske samfunnet. Og med denne loven så ble faktisk Norge det første landet som hadde sin egen, hva skal jeg si, barnevernslov. Og i dag så heter den faktisk barnevernsloven. Den ble gjort om i 1953, så ble den gjort om fra å hete vergerådsloven til å skulle hete barnevernsloven. Og da kom det en innstilling fra sosialkomiteen på Stortinget til dette arbeidet som sa at formålet med den nye loven måtte fremdeles være full assimilering av taternes barn. Så det skulle ikke være noe endring. Altså det var veldig viktig for dem. Og for misjonen så var denne vergerådsloven viktig. Og de mente jo at de fleste barn av taterslekt kom inn under den loven i en eller annen sammenheng. Enten så var det knyttet til foreldrenes lastefullhet eller vanskjøtsel fordi de levde som reisende, eller at misjonen mente at barna burde reddes fra denne samfunnsfientlige livsstilen. Så liksom uansett så kom de på en eller annen måte under loven. Og den loven skulle jo føre barna inn på det riktige sporet, og gjøre dem til gode samfunnsborgere som ikke var til belastning for samfunnet. Og ved en revisjon av vergerådsloven i 1914 så fikk jo misjonen utvidet fullmaktene sine. Og nå skulle de altså administrere lovens befatning med taterbarn. Og minst 1500 barn fra taterfamilier ble tatt i perioden fra 1900 til 1970. Altså 1500 barn, det er en tredjedel av alle barn i hele folkegruppa. Ble satt bort til, på barnehjem eller i fosterhjem, eller som arbeidskraft på gårdene, med hjemmel i denne vergerådsloven. Og veldig mange av dem ble utsatt for vold og seksuelle overgrep. Og de aller fleste kom ikke tilbake. De ble fortalt at foreldrene enten var døde eller ikke ville ha dem. Og hvis de var små nok, så fikk de heller ikke vite at de faktisk var tatere. Så frem til i dag så kommer det stadig mennesker, eldre mennesker, som tar kontakt med Taternes Landsforening fordi de har funnet ut via papirer fra sine foreldre som er døde at de faktisk tilhører folkegruppa. Og veldig mange ble jo faktisk også i samme tidsrom plassert på skolehjem. Og argumentet var jo at de kunne ha en dårlig innflytelse på andre barn, så de kunne ikke gå på vanlige skoler heller. Det ble også gjort med andre minoriteter i Norge. Ungene måtte gå på egne skoler. Og så kom løsgjengeloven, den kom i 1900, og den kriminaliserte jo hele livsformen i seg selv. Den ble ansett for å være en plage eller en fare for rettssikkerheten. Og den hadde både straffebestemmelser og bestemmelser om langvarig anbringelse i tvangsarbeid, og mange ble det. De satt årevis i fengsel fordi de ikke hadde et fast bosted. Så da ble den nomadiske kulturen forbudt, og du var kriminell uten fast bosted. Men så var det ikke sånn at du
egentlig ikke fikk kjøpt deg et bosted. Det var jo ikke så mange kommuner som ønsket å bosette tatere. Du fikk jo ikke kjøpe deg hus eller en tomt. Så rett og slett bare ved å være født tater som ikke kunne få deg et fast bosted, så ble du kriminell og kunne bli fengslet for det. Og så kom handelsloven i 1929. Nei, jeg skal ikke gå videre. Og med et tillegg i 1935 som forbød tradisjonell handelsvirksomhet. Altså, som en følge av denne loven så ble en del lensmann og politimester i distriktene. Altså, de nekta utstede næringsbrev til reisende som drev med småhandel. Og da ble inntektskilden, som var, altså, det var jo den viktigste inntektskilden, den forsvant. Det ble nå fanget opp av lovverket, og den gjorde jo også veldig mange reisende til lovbrytere. Og i 1951 så kom jo dyrevernloven med tillegg om at omstreifere ikke fikk lov å holde hest i forbindelse med omreisende virksomhet. Du kunne ikke reise utenfor kommunen du bodde i med hest, og når du ikke kunne bli bosatt, da, når du ikke hadde fast bosted, så var det forbudt for deg å reise med hest i det store hele. Og den loven gjaldt faktisk helt fram til 1973. Og da var det ikke sånn at han ble opphevet fordi de syntes at det var feil at det var opprettet en sånn lov for en minoritet i Norge. Den ble opphevet fordi det var ingen som levde slik lenger. Så den loven hadde jo ikke noe for seg egentlig, så den kan vi bare oppheve. Så ikke fordi den diskriminerte, men fordi at den ikke tjente formålet lenger. Jeg har jo snakket om det tidligere, men jeg kan ikke si det for ofte. Altså med hjemmel i vergerådsloven, løsgjengeloven og straffeloven, så tok jo den norske staten barna. Og det ble satt bort for å bli gode nordmenn. Altså gode nordmenn. Jeg blir liksom opprørt når jeg snakker om det hver gang. Jeg har snakket om det veldig mange ganger, men jeg blir like opprørt hver gang. Jeg snakket litt om NOU-en i stad. Altså det var kommunaldepartementet som oppnevnte en komité, eller hva skal jeg si, et utvalg som skulle granske statens overgrep mot taterne. I første utvalget som ble nedsatt, så fikk ikke taterne lov å være medlemmer i utvalget, altså de skulle få være observatører. For de ble ansett som inhabile til å delta i statens granskning av sine egne overgrep. Ja, det var en professor som trakk seg fra utvalget. Det ble en ganske mye rabalder. Holger blant annet lagde ganske mye bråk. Og denne professoren trakk seg fordi mente at taterne ble diskriminert inn i utvalget som skulle granske statens overgrep. Og det ble satt ned et nytt utvalg, og da ble det en ny leder, og da ble det Knut Vollebekk, og da fikk taterne lov å ha to representanter i utvalget. Vi hadde egentlig store forhåpninger at det skulle skje masse etter den granskningen. Og sånn har det ikke vært. Men den kom jo med anbefalinger til en rekke tiltak som burde settes i gang for å bøte på de overgrepene folkegruppa ble utsatt for. Og de to første anbefalingene i NOU-en det er å ta et tydelig oppgjør med fortida og kommunisere bredt at staten tar ansvar for tidligere tiders overgrep og forsømmelser. Og så er det å styrke tilliten mellom romanifolketaterne og myndighetene og sikre romanifolketaterne reell deltakelse i prosesser som angår dem. Men ingen av de anbefalte tiltakene har altså blitt gjennomført, og i 2020 så kom det en ny stortingsmelding om nasjonale minoriteter. Altså melding 12-2020. Og den sa at ingen av de anbefalte tiltakene skulle igangsettes, og hvis noe skal igangsettes, så skal det gjøres på generelt grunnlag, altså for hele befolkningen. Ingen særtiltak for en gruppe som har vært utsatt for grove overgrep. Men de snakker om tillit. Og så kom jo Norges institusjon for menneskerettigheter, den kom med en rapport i 2022. Og den om holdninger mot nasjonale minoriteter og urfolk.
Og den undersøkelsen viser at mange i befolkningen har lite kunnskap om og kontakt med samer og nasjonale minoriteter. Og den viser også at det finnes negative holdninger til disse gruppene, og at befolkningens kjennskap og kunnskap om de nasjonale minoritetene er lav. Og det er den, det kan vi bekrefte. Og undersøkelsen viser at hatprat og hets ofte observeres mot jøder, samer, romer, eller som tidligere kalte for sigøynere, og tatere. Og det viser også at tatere er gjenstand for mer negative holdninger i befolkningen enn det som gjelder for de andre gruppene. Altså taterne kom verst ut til den undersøkelsen. Og den viser blant annet at 1 av 10 ville mislike å ha en tater som nabo, og at 1 av 5 ville mislike å ha en tater som familiemedlem. Det var i 2022. Og så har vi Sannhets- og forsoningskomiteens rapport, som kom i juni 2023. Og den kommisjonen ble nedsatt av Stortinget, altså med en mye større tyngde enn et utvalg nedsatt av et departement. Og de skulle granske fornorskningspolitikk og urett overfor samer, kvener og skogfinner. Og den rapporten kom til Stortinget 1. juni 2023. Og den kom også med en rekke anbefalinger til tiltak som kunne bedre konsekvensene for fornorskningen. Tiltakene kan dere lese der, jeg skal ikke ramse opp dem. Men tiltakene skulle altså gjelde for samer, skogfinner og kvener. For oss er det jo viktig at staten ikke kan, de kan ikke sette i gang tiltak som skal gjelde for offre for fornorskningspolitikk eller assimilering, uten å inkludere alle offre for sånn politikk. For det vil jo være ren diskriminering. Så det har vi prøvd å være veldig tydelige på, og det virker som vi har blitt hørt. Og NIMs rapport, den er også nevnt i Sannhets- og forsoningskomiteens rapport. Og veldig mange av de tiltakene som NOU-en kom med, og NIM og Sannhets- og forsoningskommisjonens rapport, det er veldig mange av de samme anbefalingene. Men vi venter jo i spenning på å se om de tiltakene vil inkludere oss også. Så skal jeg si litt om, fordi nasjonale minoriteter i Norge har jo faktisk flere rettigheter, høres utrolig ut, enn resten av samfunnet har. Og vi har jo menneskerettighetene som gjelder for alle mennesker, men personer som tilhører nasjonale minoriteter er ofte mer sårbare for menneskerettighetsbrudd enn majoritetsbefolkningen generelt. Og så har vi noe som heter Europarådets rammekonvensjon til beskyttelse av nasjonale minoriteter. Og den pålegger myndighetene blant annet å fremme en formell likestilling mellom minoritetene og majoritetsbefolkningen. Og legge forholdene til rette for at nasjonale minoriteter kan fremme og videreutvikle sitt språk, sin religion og sin kultur. Og den sier også at du har rett. Nasjonale minoriteter har rett, altså myndighetene skal legge til rette for at du kan leve i egen kultur. Og så har vi Europarådets minoritetsspråkpakt, som skal beskytte og fremme nasjonale minoriteters språk. Og det er kvensk, samisk, romanes og romani. Minoritetsspråkpakten slår også fast at vern om de historiske minoritetsspråkene i Europa er med på å opprettholde og utvikle kulturelt mangfold og tradisjoner i Europa. Og så har vi FNs konvensjon om sivile og politiske rettigheter. Artikkel 27 den gir et grunnleggende vern av språk og kultur og religion for alle etniske, religiøse eller språklige minoriteter. Så alle minoriteter har også et utstrakt vern mot diskriminering, og i noen grad så har de krav på tiltak som skal fremme deres språk og kultur. I tillegg til kulturelle og språklige rettigheter er diskrimineringsvernet veldig sentralt for nasjonale minoriteters menneskerett. En rekke internasjonale konvensjoner har bestemmelser om vern av diskriminering. Så kom det en ny språklov i 2020, og det viktigste formålet med den loven er å gi norsk språk lovfestet status og sterkere vern som vårt viktigste uttrykk for kultur, historie og identitet. Og den definerer også statusen til andre språk i Norge. Den skal også erstatte den gjeldende mållova. Og et av hovedpunktene fastslår at det offentlige Norge har ansvar for nynorsk, bokmål, norsk tegnspråk,
samiske språk og de nasjonale minoritetsspråkene kvensk, romanes og romani. Og FNs rasediskrimineringskonvensjon, etter den konvensjonen, så kan partene til konvensjonen også, avhengig av de faktiske omstendighetene, være forpliktet til å vedta særlige tiltak for både å sikre individers og gruppers menneskerettigheter. Og ordningen med særlige tiltak, det er en integrert del av ikke-diskrimineringsprinsippet og nødvendig for å fremme reell og effektiv likestilling. Så altså, det er en rekke lover og regler og konvensjoner som gir deg noen ekstra rettigheter. Men det er jo ikke sånn at vi får tilgang til dem. Når de som styrer landet, kommuner og fylkeskommuner og så videre, ikke aner Europarådets rammekonvensjon til beskyttelse av nasjonale minoriteter eksisterer, da er det liksom vanskelig å få be om de rettighetene som konvensjonen gir deg, da. Så skal jeg snakke litt om det her. For gjennom det jeg har sagt her i dag, så har dere fått en liten innføring i hvem taterne er, og politikken som Norge har ført mot dem i generasjoner. Kunnskapsnivå om nasjonale minoriteter, det er jo marginalt blant resten av befolkningen. Og hvorfor er det sånn? Jeg har jo en personlig mening om at usynliggjøringen er sånn ganske villa politikk. For det gagner jo ikke Norge som land. At det ble kjent at Norge massivt har brutt menneskerettighetskonvensjonen gjennom veldig mange år. Det gagner heller ikke Norge at det ble kjent at de har brutt flere av de fem punktene i Folkemordskommisjonen. Og det holder med å bryte ett punkt for at det skal kunne kvalifiseres til å kalles folkemord. Og når det gjelder behandlingen taterne har fått, så har Norge brutt i hvert fall tre av de fem punktene som står i Folkemordkonvensjonen. Jeg mener også at de har brutt fire av fem. Men det er i hvert fall udiskuterbart at de har brutt tre av de fem punktene i Folkemordkonvensjonen. Og den konvensjonen, den definerer folkemord som hvilken som helst av følgende handlinger som er begått i den hensikt å ødelegge helt eller delvis en nasjonal, etnisk, rasemessig eller religiøs gruppe som sådan. Og den, altså hvis du dreper medlemmer av gruppen, eller å forårsake alvorlig legemlig eller sjelelig skade på medlemmer av gruppen, altså vi snakker lobotomering, det har blitt gjort, eller å bevisst la gruppen utsettes for levevilkår som tar sikte på å bevirke dens fysiske ødeleggelse, helt eller delvis, og påtvinge tiltak som tar sikte på å forhindre fødseler i gruppen, så tvangssterilisering, eller med makt å overføre barn fra gruppen til en annen gruppe. Snakker om de 1500 barna som ble tatt. Og da er det på tide at våre myndigheter overholder de forpliktelsene de har i henhold til gjeldende konvensjoner, lover og regler. Snart så er det for sent. For hvert eneste år så forsvinner mer og mer av taternes kultur og språk. Og historien om dem er usynliggjort, og snart så vil man bare kunne lære om dem på Anno Museum i Elverum, som har det nasjonale ansvaret, som jeg har nevnt, for å formidle taternes kultur og historie. Og de har faktisk en fantastisk utstilling, og jeg anbefaler å reise dit og se på utstillingen. Den er kjempefin. 1200 kvadratmeter stor utstilling. Men jeg har jo et håp om at i kjølvannet av nye rapporter settes i gang tiltak, og at det gis rett til å leve i egen kultur, og at det prioriteres vern av taternes språk, og at man aktivt går inn for holdningsrettet arbeid i henhold til anbefalte tiltak som det er nevnt tidligere. Og det haster veldig. I dag så det er fremdeles noen som praktiserer reisekulturen, i hovedsak i sommerhalvåret. Men det blir færre og færre hvert eneste år. Når mine barn var små, så var det veldig mange. Vi kunne reise rundt på nesten hvilken som helst camping i Norge og møte andre
tatere i sommerhalvåret. Og det er jo da du lever i kulturen. Det er jo da du liksom praktiserer språket og kulturen. Det er litt vanskelig å gjøre det i hvert hus eller hver sin leilighet. For veldig mange er jo bofast i dag og jobber innenfor veldig mange typer av yrker. Men veldig mange, og særlig menn, har ivaretatt den håndverkstradisjonen. Men den reisekulturen, den blir også vanskelig å få beholde. For tidligere, når mine barn var små, så kunne vi reise. Jeg kunne si ifra på skolen at nå reiser vi på kulturelt grunnlag. Og ba om å få vite hva jeg måtte være ferdig med, hva ungene måtte ha gjort innen vi skulle tilbake på skolen til høsten. Det går ikke i dag. I dag så er det sånn at du får maks 10 dager fri fra skolen, og det må søkes om. Og ofte så anbefales det ikke om 10 dager, det er jo... Og Taternes Landsforening har siden 2007, vi hadde et prosjekt med å få til en tilrettelagt undervisning i reiseperioder. Og det har vært som å prøve å bite seg i nakken. Jeg skal ikke si så mye om det, men det har vært forferdelig vanskelig for myndighetene å ønske å tilrettelegge for. Til tross for at de har en konvensjon som sier at de skal tilrettelegge for at du skal kunne leve i egen kultur, så har det ikke vært et ønske for det. Og alle fikk vel med seg covid-19. Da satt samtlige elever i hele Norge fra første trinn opp til universitetet på nettbasert undervisning. Sånn var det tilrettelagt. Det var ikke vanskelig i det hele tatt. Og vi har jo håpet at det kanskje ville kunne bidra til at det ville bli lettere for våre barn. Sånn at de kunne få lov å være på reise en liten del av skoleåret. Og ha kontakt med skolen via en PC. Det er ikke sånn. Fremdeles ikke noe ønske om det. Og hvis du tar barna ut av skolen uten at du har fått lov til det, så kan du gjøre det kanskje ett år. Kanskje to hvis du er heldig. Og så vil du få problemer med barnevernet, for du kan ikke gjøre det. Altså, unger skal jo gå på skolen. Og barnevernet, det er vel det man frykter mest av forståelige grunner. Å ta barna, det har jo vært myndighetenes verktøy for å utslette kulturen i generasjoner. Og de gjør jo fremdeles det. Altså, hvis du vil praktisere kulturen, hvis du vil være ute og reise, så får du barnevernet på nakken, uten tilrettelagt undervisning. Vårt prosjekt som vi hadde, og de ungene som var med på det prosjektet og fikk med seg nettbasert undervisning, samtlige av de elevene fikk høyere karakterer, og de fikk jo ikke fravær fra skolen. Og alle gjorde leksene sine. Det var bare positive effekter av det prosjektet, og det ligger en stor rapport ute på nett om det. Myndighetene sa også det, de har brukt det, de har omtalt det i NOU 2015-7 som et veldig bra prosjekt. Men det er jo ingen som opptager at myndighetene ikke gjør det de sier, for politikkutforming for nasjonale minoriteter, det er jo sånn særfelt, det er jo et felt som de aller færreste bryr seg om. Så da kan myndighetene gjøre akkurat som de vil, fordi folk får ikke vite om det. Det er jo bare vi som stort sett vet det, vi som er interessert og har behov for det som skal følges opp. Og nå tenker jeg at jeg skal legge bort den her, og så tenker jeg at kanskje noen har spørsmål. Og så vil jeg også nevne at dere ser den plakaten her. Riksantikvaren, han har gitt et oppdrag til alle kommuner i Norge om å lete etter taternes kulturminner. Så hvis dere vet om altså et sted hvor tater har bodd, en slette hvor du pleide å ligge, eller andre hyggelige historier, så setter vi pris på om dere tar kontakt med oss, eller tar kontakt med fylkeskommunen eller biblioteket. Dere kan gjerne ta et bilde, eller notere dere e-postadressen eller telefonnummeret, eller snakke med oss her etterpå. Det hadde vært veldig hyggelig. Og så lurer jeg på om det er noen som har noen spørsmål. Hvordan er det mulig å opprettholde språket når det sannsynligvis ikke er så forferdelig mange? Nei, det er en del tusen tatere i Norge. Det er faktisk det. Og de aller fleste praktiserer språket med sine egne. Altså, vi snakker med våre barn. Men det er jo et muntlig språk.
Det er ikke et skriftspråk, og det har vi faktisk også prosjekter pågående for. Å bygge opp igjen språket så det skal bli et fullverdig skriftspråk. Så Holger var, kom nylig til ham. Han har vært i, for det er et nordisk samarbeid. For det finnes jo talter ikke bare i Norge. Det finnes faktisk i hele verden. Så vi har et nordisk samarbeid for å bevare språket. Jeg har, vi har en del... Gudrun, du skal mikrofonen. Ja, vi har en del... Har jeg mikrofonen? Ja, det er helt innpå. Vi har noen sånne ting som er lagd av tatere, tror jeg. En sånn kur, lagd av tynn ståltråd. Ja. Ja, og så, som jeg bruker å ha sånne former til å lage pepperkaker til jul. Og så har vi en som er liksom sånn litt avlang. Den ser ut som den er sånn passe stor til en brennvinsflaske. Oi! Ja. Og jeg, der har jeg myggremedier. Og jeg tror at det er taterhåndverk. Kan du si noe om det sånt? Jeg synes når jeg så disse vispene og det du utviste av, at det ligner litt på det. Ja, ja, jeg kan si litt om det. Altså, vi kaller det for trådarbeid. Det var jo noe mange holdt på med i perioder, særlig hvis altså var du litt, hadde du litt dårlig råd, så var det ofte, det var ikke kostbart, så da kunne du lage noe av ståltråd, så kunne du selge det, eller bytte det med bonden, eller, det var jo typisk visper og kjøkkenredskap og kurver og sånne ting. Jeg har aldri sett en sånn beholder til en vinflaske. Nei, altså, jeg tror ikke det har vært vinflaske akkurat, men det var liksom, størrelsen er, sånn, passe sånn tuten på vinflasken går opp da. Ja, altså vi prøver jo absolutt å bevare den tradisjonen. Så jeg har faktisk holdt litt kurs i å lage noe som heter stumpestake, og å lage visp. Stumpestake, det er en sånn lysestake som... Tidligere så måtte du jo bruke alt, og den stumpen som ble igjen av stearinlyset, når du brukte vanlige lysstaker, den kunne du, da kunne du brenne opp stumpen også. Så vi prøver å bevare det, og vi... Jeg kan jo si at vi har søkt midler til Sparebankstiftelsen om et stort prosjekt for å bevare taternes håndverkstradisjoner. Så vi krysser fingrene for at vi får midler derifra. Er det noen flere spørsmål? Jeg ser, jeg blir blendet av lyset her, så jeg... Der var den. Men er det ikke noe på Ture på Gardermoen? Er det ikke noe på... Hører du det nå? Ja. Er det ikke noe på Ture på Gardermoen da? Jo, ja, du tenker på kulturminner? Ja. Jo, Furua, der er det utstilt en måte. Ja, Furua er vi godt kjent med, så den er... Ja, men det finnes jo ikke veldig mange sånne boplasser. Det er jo få. Altså, taterne var jo ofte ikke bofaste, men vi har jo Millahuset også oppe i Våler, som nå nylig ble fredet, så det finnes noen. Men det er en del håndverksarbeid oppe i Furua, var i hvert fall, og jeg var så nysgjerrig og ville se hva det var. Ja, jo, det henger. Der er det litt trådarbeid og sånt som er til utstilling, ja. Det stemmer, det. Ja, Furua har jeg veldig god kunnskap om. Ja, ja. Mine, en mor min har jo bodd der, ja. Og bestemor, bestemor og oldefaren min har bodd der. Så, så det hadde jeg... For mor min er jo født og oppvekst på Dal. Ja. Ja, så jeg går ikke, det kunne de nærmeste slekta mi, for å si sånn, av forfedrene mine. Ja, jeg har jo særvært i slekta mi på et konfirmasjon på Gardermoen skole. Ja, det tenker jeg. Så det var litt interessant. Ja. Det var jo min nærmeste slekt, ja. Ja, det var det. Ja. Men det var spesielt interessant. Det gikk rolig for seg. Enda hadde det vært bryllup oppe i Nannstad natt kvelden før. Men hun gamle mor reiste opp og sa til Kara, her feirer vi en konfirmant, og her skal vi oppføre oss ordentlig. Kara var bare som beike som en vasterål. Det var veldig artig ord. Respekt. Det er godt å høre det. Ja, han hadde respekt for de eldre damene. Ja. Det var ikke så, det står rett, ja. Ja, det var tydelig, og hun hadde svenskepungen. Ja, ja, dette har jeg sittet og hørt på nå. Jeg synes det er veldig bra. Veldig mye av dette, eller nesten ingenting nå, det visste jeg fra før. Jeg har lært en hel del, men jeg synes det har blitt litt for mye maskingeværskyting med lover og regler og utvalg og konklusjoner. Jeg hadde håpet
få høre litt mer om taterne og taternes liv. Det gikk jeg hit for å høre, men det var veldig ordentlig å få vite hvor jævlig de har blitt behandlet i dette landet. Det visste jeg heller ikke. Nei, og som jeg sa, det er veldig viktig for meg, og det kommer jo litt an på hvem som er invitert til å holde foredrag, men absolutt, det er jo bare å invitere til et nytt, for vi har jo noen som kan komme og fortelle om taternes. Jeg kunne tenkt meg en litt annen... Ja. Jeg skal si litt om at det er viktig for oss å synliggjøre det her, for at det skal kunne komme noen tiltak som kan gjøre ting bedre. Og hvis vi ikke snakker om det, så kommer det aldri noe. Det er det som er... Derfor er det viktig, særlig for meg. Jeg er litt sånn aktivist-type, så... Men det var jo litt om taternes historie og kultur også. Vi får ta et nytt da. Vi får komme tilbake. Kulturinnslag også. Ja, det kan vi også ha. Vi har jo mange som er veldig flinke til å synge og spille. Det er jo veldig basert på lover og regler og FN og... Jo, men det er helt nødvendig. Ja, men det er... Livet har en annen vinkling enn annet innhold enn bare det også. Det har det absolutt, men det er ikke sånn at taterne, altså de får ikke lov å bevare kulturen sin, og det er derfor det er viktig med det. Så for å få til endringer så må vi snakke om de lover og reglene og de overgrepene som har vært gjort. Og så gjør de en forklaring på, altså lovene og reglene er en forklaring på hvorfor kanskje mange ble kriminelle. Vi ble jo presset inn i et kriminelt liv, da vi faktisk ble nekta mye. Selvfølgeligheter som resten av samfunnet fikk delta i. Så de laget jo lover for at vi nesten skulle bli kvinner som kunne fengsle oss, lobotomere oss og tvangbosete oss, eller hva det nå gjorde. Så lovene og det vi har tatt opp her, det er jo for å bevise hvorfor ting skjedde. Hvorfor vi kanskje kom på skråplan med loven, da, for å si det sånn. Det var jo en bevisst handling av myndighetene at vi faktisk skulle bryte loven, sånn som vi ledde som var bakgrunn kriminelle. Så å være født tater, det var jo kriminelt. Så det er jo viktig liksom, å ta fram hvorfor ting var som det var. For det er kanskje det som skapte mye av det fordommen og myten og ja, mye av det som skjedde. Og jeg må jo si det at myndighetene, norske myndigheter, de snakker veldig ofte i fleste dokumenter de skriver som omhandler folkegruppa, så skriver de om folkegruppas mistillit og noen tilfeller frykt mot myndigheter. At det må vi jobbe med. Altså det er noe vi må jobbe med. Men den mistilliten og den frykten, den er vel begrunnet, men mistilliten andre veien. For det er jo ikke sånn at myndighetene har tillit til Taternes Landsforening eller til andre organisasjoner for tater i Norge. Tvert imot. Men den mistilliten snakkes det aldri om. Kan jo si veldig kort at taterne fikk en kollektiv erstatning som staten senere tok tilbake igjen. De gir en erstatning for de overgrepene de har begått, og så tar de den tilbake og så legger de til seg selv til forvaltning av staten. Så det er staten som skal bestemme hvordan taternes kultur, historie og språk skal bevares fremover. Så de som har generasjoner jobbet med å utslette alt, nå er det de som skal bestemme hvordan det skal bevares fremover. Og vi har ikke fått en eneste konkret begrunnelse for hvorfor de trakk dem tilbake, bortsett fra én. Og det er myndighetenes mistillit til taternes forvaltningsevner. Så det er altså mistillit. Ja. Du snakket om reisende, og jeg skjønner jo på en måte at når man drev og handlet med ting, så var det på en måte viktig å oppsøke nye markeder. Altså du kan ikke selge de samme tingene på samme sted. Man måtte flytte på seg. Så lurer jeg på, du snakker om i dag, så er det en viktig del av kulturen å reise. Og da lurer jeg litt på, hva er greia der? Fordi at nå regner jeg med at det er ikke for å selge forskjellige ting. Nei, altså, de fleste jobber jo som håndverkere. Som er på reise om sommeren, fordi det er en måte du kan bevare reisekulturen på. Det er jo reisingen i seg selv som er, altså du er vant til å leve på den måten, du er oppvokst på den måten. Det er en veldig stor del av kulturen å reise og ligge sammen med andre av samme minoritet da, om sommeren. Så de aller fleste sier at når våren kommer, så
da koker det i blodet, så vi, da må vi, vi skal ut og reise, det det vi skal. Og da passer det å jobbe som håndverker. For du kan legge opp takrenner hvor som helst i Norge, du trenger ikke å, å liksom være på et fast sted. Så, så det, det er absolutt en stor del av kulturen, en veldig hyggelig del av kulturen, og det er da vi praktiserer språket, og det er da vi liksom har samholdet i gruppa. Så hvis den forsvinner, så tror jeg at veldig mye forsvinner på veldig kort tid. Ja, jeg er oppvekst på den gamle måten, så jeg har jo ligget på liggesettet her på Årnes, da jeg var liten gutt. Så jeg har godt kjennskap til Årnes. Jeg har to onkler som bodde her på Årnes. Så, så jeg har... Ja, så, ja det sa jeg. Og så er jeg på bildet, det er folk som har reist her i bygda. Som de sikkert husker, de som er eldre, husker som reiste mest. Så den familien her reiste her i bygda. Men Lilla fortalte om reisekulturen. Det var jo ikke sånn at vi reiste rundt for å være turister. Altså, den reisingen var jo på grunn av at vi skulle brødfø oss. Det var jo det som var hovedgrunn. Og vi drev jo med handel og vandel og serviceyrke, for å si det sånn, og arbeid. Så vi kom ofte og igjen på samme sted, og vi fornyet varene, for kanskje fra år til år også. Det kom nye varer, og vi visste hva folk trengte. Så vi kom jo alltid med nye typer varer som de kanskje ikke fant i butikkene. Så det var noe vi var gode på, å finne varer som folk trengte. Så vi kunne ofte komme igjen på samme hus og samme gårdene, og alle år etter år. Så, og vi var ofte at vi hadde faste handelsstuer, som vi kalte det handelssted, som vi reiste samme folk. Og ofte var det i flere generasjoner der bestefar min hadde reist det. Det kunne også jeg reise og handle med barnebarnet der. Så, liksom, så det var liksom at de vi hadde godt forhold til, da, det har vi hatt i mange generasjoner. Så vi visste jo godt hvor vi kunne forhandle, og hvor det var slemme folk og snille folk. Så, nei, vi reiste til Rune som turister, det var jo for å ernære oss og kunne overleve, og det var derfor vi reiste. Jeg tror han tenkte mest på reising i dag. Men det gjelder jo reising i dag også. Vi reiser ikke bare for at vi skal kose oss, det gjør for å livnære oss da. Men det, samtidig så har vi samholdet med familie og venner som vi kanskje ikke har sett resten av året da. Som vi da treffer ute når vi er ute på reise da. Så barna våre skal treffe andre barn og bli kjent med slekt og venner. Det er en ting som er ganske nytt, og det er stasplagget deres. Og ja, Peggy Enrød, som jo var sin aner her i Nes. Ja. Hun har jo, jeg så det 17. mai, for da var jeg borte i fensterentur med bandene. Stemmer det. Og da så vi, ja, for det har vært i Romerikens Blad, og jeg så glad, og hun har laget, ja, du skulle lage også en herdenad. Ja, den har blitt lagd. Og den er ferdig, den. Ja, den er ferdig. Men den var egentlig litt interessant, for jeg ser at Tatra, når jeg vokste opp selv på Tatra, så ser jeg at litt ta det de damene i følge hadde, de kjenner jeg opp litt. Og det var litt gøy, men det er veldig fint at de har fått egne stasplag. Ja, altså tanken var jo at siden taterne har vært i Norge siden 1500-tallet, så var det kanskje på tide at de også fikk sin egen bunad for å vise tilhørighet til landet. Så den viser jo ikke tilhørighet til et sted som de fleste andre bunader gjør, men til landet. Som, ja. Ja, jeg synes også det. Jeg vet ikke om det er noen flere spørsmål. Jeg har litt problemer med også denne beskrivelsen, eller når man snakker om romanerfolk, snakker om tatere, og så snakker man om romfolk, og så hadde vi noe som heter sigøynere før, også, og dette her, det blir liksom litt, jeg blir litt forvirret, fordi utover Europa så treffer du også romfolk eller sigøynere, og jeg er jo ikke til å legge skjul på det at de har, jeg er litt i miskredit rundt omkring. Akkurat den gruppa der, men hvordan er det i Norge? Altså i Norge så finnes det 650 norske rom.
Det er ikke mer enn det. Rom, men hva er da rom? Er det da tatere også? Nei, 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 det er det ikke. Altså, det, og det er det som er, det er derfor vi er litt sånn mot den her betegnelsen romani-folket. Og norske rom, og romfolk, som ikke er norske rom, men romfolk, det er det media ofte bruker om sigøynere som kommer reisende til Norge, da, som sitter på gata og tigger, de kaller dem ofte for romfolk. Så det blir en sånn, det er vanskelig å navigere seg den her ordlyden, så derfor bruker vi ganske konsekvent tater, det, da vet alle hvem vi snakker om. Og ute i Europa så heter det jo Roma, altså det som i Norge kaller det sigøynere, så i Europa så heter det Roma. Og det som vi i Norge kaller tatere blir ofte kalt for Romani Gypsy eller Travelers. Så der er det liksom litt enklere å navigere i den systemet da. Men i Norge så er det, jeg er helt enig med deg, jeg synes det er ganske forvirrende. Og det er ikke noe vi har jobbet for. Du vet ikke om det er noen flere spørsmål? Nei, til her. Ja, det er ikke egentlig spørsmål. Mikrofon. Ja. Mikrofon. Jeg er gammel ungdomsskolelærer, og det har også vært tatere som jeg har undervist, og som har hatt det vanskelig, og blitt diskriminert. Og det synes jeg har vært helt, helt forferdelig. Så, og det synes jeg vi må jobbe med. Tenke på, ikke sant? Ja. Det finnes jo veldig mange historier om altså, hva skal jeg si, lite hyggelig skolegang for tatere da. Og det var ikke bare elever som ikke var hyggelige, det var jo lærere også. Så fikk jeg en beskjed om at det er ikke noe vits at du tar denne prøven, for du skal jo ikke bli noe. Du kan sitte inn på rommet der og lese et blad hvis du vil. Eller, og det er også ganske spesielt at tatere som har hatt behov for å hente ut mappene sine fra skolene da, så eksisterer de ikke. Skolen har ikke liksom lagt deg inn i systemet engang. Så det finnes ikke noe skole. Det finnes ikke papirer på at du har gått på skolen. Gjerne en skole hvor du har gått i 2-3 år, og så har du aldri egentlig. Du finner ikke noen papirer. Og det er ikke lenge siden jeg snakket med en mann, og han er jo under 50. Som skulle søke en erstatning og hadde behov for å hente dokumenter fra skolen han hadde gått på. Det eksisterte ikke. Så det. Der. Veldig mange tatere har jo fått erstatning for tatt skolegang, fordi det var ikke så greit. Flere kommentarer? Da vil jeg bare si tusen, tusen takk for at du kom. Og takket være Elisabeth fra Rømmo, så fikk du også med deg Holger i dag. Ja, det synes jeg også var veldig hyggelig, men jeg skal si at siden jeg er litt aktivist og er litt opptatt av politikken som har vært ført mot folkegruppa, altså veldig mange har litt kunnskap om det som hendte for lenge siden. Veldig få har kunnskap om politikken fra 1986 og frem til i dag. Det har skjedd veldig mye, men du kan ikke finne det på nettet, du kan ikke google deg til det eller sånn. Så jeg har hatt et prosjekt hvor jeg har samlet, altså jeg har laget en bok, står det. Og den snakker litt om politikken som har vært ført, og mange dokumenter, og de dokumentene ligger på en egen nettressurs som boka henviser til, for de som har lyst til en sånn fordypning i det jeg snakker om. Men hvis du har litt interesse for hva myndigheten har gjort mot taterne da, fra 1986 og frem til i dag, så kan dere få kjøpe den boka på 200 kroner, og ble veldig sikker. Så tenkte jeg skulle gi et eksemplar til Ja. Og så vil vi gjerne få gi en bok til deg og dere. Og den heter Hilsen fra Nes. Og her har dere masse bilder fra Sandra av Fritz Wallstrøm. Og den er en av disse nesbyene som kommer utenfra og har forelsket seg i bygda. Ja. Her kan du nok kjenne igjen en del plasser. Ja. Det var hyggelig, takk skal du ha. Jeg var klar mens jeg var guttunge. Ja. Og så må jeg jo si, i årene jeg har vært her, så har jeg hørt en del historier om folk som har vært på taterne side mot myndighetene, mot myndighetsmisbruk. Og det er veldig varmende å høre, altså. Ja. Og så, sånn at det, en ting er det myndighetsmisbruket, de lovene og reglene som du har vist frem, som en rød tråd. Og det andre er da de
de historiene som er nesten enda verre, sånn vonde rykter som sprer seg, de er nesten verre å få bukt med enn det der kalde myndighetsovergrepet ovenfra. For det siver ned til folket, ikke sant? Og det er folket som er menneskene her. Svigermor pleide alltid å si at uten snille bønder, altså bønder, det var alle som ikke er tater blir kalt, altså selv om vi kaller bønder, så var det bønder. Og vi sa uten snille bønder, så hadde vi ikke overlevd. Og det sa ofte. Ja. Det er folket som er liksom sjela. Så jeg... Jeg skjønner nesten ikke at du klarer å holde på med dette her, for jeg blir så sint, altså. Ja, jeg blir ofte det også, altså. Og så begynner jeg å tenke så mye, så jeg må ha alltid noe på papir, for ellers så detter jeg helt ut. For jeg blir opprørt hver eneste gang. Ja, koker, altså. Nei, det jeg tenkte, det var det samme som jeg tenkte når Inger fortalte om fornorskingspolitikken, er at dette er på den ene siden så er det et personlig taterprosjekt. På den andre siden så er det et prosjekt for norsk kultur. Fordi det myndighetsmisbruket her har gjort den norske kulturen mye fattigere, ikke sant? Og jeg blir jo veldig, veldig glad når jeg hører at denne kulturen faktisk, til tross for alt, har klart å overleve. Og som du sier, da er det superviktig at vi prøver å støtte opp under den, for det gjør noe med hele den norske kulturen, at vi tar vare på mangfoldet. Jeg er veldig imponert over at et folk som kom til Norge for over 500 år siden faktisk har bevart språket sitt. Det er så imponerende, synes jeg. Jeg vil bare si noe om Nes. Altså, hvis du ser det bildet der, da, som er bak dere, det er tatt på Rånefoss. Så disse har reist her gjennom bygda her. Sikkert år etter år. Så dette er et bilde her fra bygda, det også. Så dette er et bilde. Ja, dette er et bilde. Det er onkelrama og ja. Nærmeste slekta mi. På vår mor og farsida. Ja, altså, vi har gamle røtter her i Nes, for å si det sånn. Da. Ja, det er ekstra, ekstra, ekstra hyggelig. Taterspråket, nå blir jeg nysgjerrig. Kan vi få et eksempel? Kan vi? Ja. Kanskje Holger kan... jeg kan jo si at hun kan lusse noe til dere også. Det betyr at jeg er glad i deg. Da tenker jeg at vi får... Jeg har nesten ikke lyst til å slutte. Det var veldig koselig å ha dere her. Ja, jeg synes det var veldig koselig, og at det er full sal, det setter jeg kjempestor pris på. Det er veldig hyggelig. Og om det er sånn som Arne sier, at det er noen muligheter for at vi kan få en del to, og gjerne med enda litt mer praktisk håndverks... Og ha litt kulturinnslag. Ja. Det kan vi veldig gjerne. Vi kan gjerne lage en sånn hyggelig seanse her. Ja. Det synes jo vi er... Det er veldig hyggeligere for meg, altså. Det her er sånn opprørende, ja. Men det er viktig å ha. Det er veldig... For meg så synes jeg det er noe av det viktigste jeg kan gjøre. Så derfor er det dere har fått her i dag. Og så neste gang skal vi ha faktisk et litt spesielt fredagspåfyll, for det blir dobbelt påfyll. Det blir beredskap både for kropp og sjel. Først så skal vi få besøk av den nye beredskapskoordinatoren. Masse gode tips der. Og så kommer Annie Sagen. En av våre bygdediktere kommer med en ny bok. Og hvis vi er heldige, så er den ferdig til neste gang. Det var det som var planen, i hvert fall. Og da får vi smakebiter på hennes nye diktsamling. Så da blir det påfylt både klokka 11 og en liten pause, og klokka 12. Takk for i dag.